Velkommen til Nettfonds TV. Mitt navn er Johan Birkeland, og jeg vil lede dagens sending. I dag skal vi sammen med Nettfonds Extras porteføljeforvalter Roger Berntsen gjennomgå rapporten for juli måned. Juli måned for Oslo Børs var preget av en fallende oljepris. OBX-indeksen falt med 1,4%, med fall i blant annet Statoil og Norwegian. Likevel leverer Nettfonds Extra en avkastning på 3% i juli. Så hvilke selskaper var de største bidragsyterne til dette? I juli måned så var det jo et selskap som skilte seg ut, og det var Norsk Hydro. Det er jo en gigant på Oslo Børs, og det er faktisk en gigant i Nettfonds Extra. Altså det er vår nest største beholdning, det er jo i Norsk Hydro. Og den steg nesten 14%. Og derfor så klarte vi å slå Oslo Børs, altså vår referansedeks, de vi egentlig konkurrerer mot, vi slo de med 4,5%. Og til nå i år så er vi opp 23,6%. Og det er jo vesentlig, det er vel over 12% mer enn Oslo Børs har gjort. Så helt klart Norsk Hydro var viktigst for oss i juli måned. Aluminiumsprisene, vi har hørt blant annet investorer som går ut og sier at de kan falle i nærmeste fremtid. Hva tror du om det? Ja, det er jo delte mening om aluminiumsprisen. Fra vårt ståsted så har vi heller mer sånn optimisme i aluminiumsmarkedet. Det er i ferd med å bli mer etterspørsel aluminium enn det er tilbud, og det tror vi skal gi positive utslag i aluminiumsprisen. Nå er det jo sånn at vi gikk nok så tungt inn i Hydro i desember i fjor, og det er etter at alle aktørene, altså det er en håndfull aktører egentlig som styrer aluminiumsmarkedet, og Norsk Hydro er en av de. Etter disse har kuttet kapasitet betydelig de siste årene, eller spesielt etter finanskrisen. Og nå begynner det å gi effekt, og da tror vi det vil være farlig å spå at aluminiumsmarkedet, aluminiumsprisen skal gå nedover. Så vi har stor tro på Norsk Hydro, selv om den aksjen har vel gått over 30% i år. Og vi tror den trenden kommer til å fortsette. Vi har et kursmål på rundt 50 kroner, eller for mer nøyaktig 48 kroner. Så hvis vi går litt lenger frem i tid, så vil vi ikke overraske meg om Norsk Hydro er den som kanskje er den viktigste bidragsyteren avkastningsmessig for oss de kommende kvartalene, rett og slett. Så Hydro har vi stor tro på, aluminiumsmarkedet har vi stor tro på. Og litt mer sånn konkret så kan vi jo si at det som er i ferd med å skje i markedet, er at spesielt innen bilindustrien så er det mye spennende på gang, og det er at de fleste bilprodusenter er i ferd med, eller de vil gå over til aluminiumskarosseri, og det vil være veldig positivt, spesielt for Norsk Hydro sin del. I tillegg, noe som vil legge beslag på en god del etterspørsel av aluminium, det er jo flyindustrien. Den vokser i rekordtempo. Det bestilles nye og flottere fly for hver dag, og da er det et selskap som heter Alcoa, eller de som er verdens største produsent av aluminium, de vil dra mest nytte av det da. Men uansett, etterspørselen er økende for aluminium. Det vil være positivt. Orkla er også et selskap som nå leverte veldig gode tall for andre kvartal, og fremtidsutsiktene ser lovende ut. Hva tenker du om Orkla? Ja, Orkla har vært det er et stort selskap, et viktig selskap på Oslo Børs. De har slitt de senere årene, og spesielt etter finanskrisen. De har investert tungt i solenergi og RSE. Det har de tapt rundt 13 milliarder kroner. Så de har mistet fokuset på det som er kjernevirksomheten, eller merkevarevirksomheten. Det har gått utover lønnsomheten i dagligvaremarkedet, eller i det som går på matmarkedet til Orkla. Fremover nå har vi jo sett at de har klart å reindyrke selskapet mye mer. De har solgt ut en god del av det som vi kaller for industri, og de har kvittet seg med RSE i sin helhet. Så nå har ledelsen fullt fokus på marginforbedringer i det som går på merkevaredivisjon. Derfor så tror vi også at Orkla kan være interessant å ha i porteføljen, eller være investert i de kommende årene. Men ja, det er først nå vi har investert i det. Vi har aldri vært investert i Orkla tidligere Nettfonds Extra, selv om vi i utgangspunktet har holdt på med Nettfonds Extra i over 6 år. Veldig mange trekker til Orkla som et sikkert selskap som er godt diversifisert. Hvordan ser du nå med matvareprisene? Økte nå 3,4%. Ja, nå har jo det blitt et stort tema i nyhetsbildet generelt. Det er jo som at inflasjonstallene i forrige måned viste at matvareprisene steg med 3,2% siste år. Og det er jo klart at det er jo nok så mye. Vi har fra regjeringshold så har de gått ut og vil vite hvor er det denne prisøkningen kommer fra, for den er jo ikke bra for forbrukeren.
Og det er veldig bra, men det er markedet som bestemmer. Vi har sett tegn på at altså underleverandørene, altså leverandørene ut til butikkene, er de som har økt prisene. Deriblant Orkla, Tine ikke minst, og Kraft Foods. Det er markedet bestemmer. De har nødt til å bedre sine marginer, for de har blitt skviset de siste årene av de matvarekjedene, sånn som Norgesgruppen og Rema 1000. Så ja, vi kommer nok til å måtte forholde oss til litt høyere matvarer i Norge. Men nordmenn flest har relativt god råd. Nordmenn flest bruker vesentlig del av sin disponible inntekt til boligformål enn de bruker til mat. Så det er ingen katastrofe. Nordmenn vil ikke sulte. Men vi tror det kan være greit å være investert i Orkla da, for at Orkla skal få bedre margin, bedre resultater og høyere aksjekurs som følger av det. Og nordmenn reiser jo stadig mer, og vi ser Norwegian leverer gode trafikktall, men andre kvartal var negativt. Hva tenker du om de? Ja, Norwegian er jo et flyselskap som satser knallhardt. Altså, de gjorde jo i 2012 Europas største bestilling av fly. Og fra 2016 av og fremover så kommer de å få levert veldig mange nye fly. De har slitt de siste halve året, og det er jo hovedgrunnen til det er jo at det har blitt et nytt prispress på billett. Altså konkurransen har blitt større i flymarkedet. Og spesielt i Norden, hvor SAS har også vært med på å kutte, måtte senke billettprisene for å nærmest holde hodet over vannet, og det har jo har Norwegian også negativt. Når det er sagt, så har Norwegian begynt å satse på langdistanseflyvning også. De har fått litt problemer i starten. Altså, de startet med 1 drivende fly, og så har de fått 2, 3, og nå er de oppe i 7. Og vi tror at nå som de har fått 7 drivende, så skal den langdistansesatsingen kunne gå mye bedre. At vi skal få færre forsinkelser fremover. Og da kan det bli mer optimisme og positivitet rundt Norwegian som merkevare. Og så kan forbrukerne få relativt sett billige flybilletter når de skal til Bangkok, eller når de skal til Florida, eller når de skal til USA eller New York. Sånn at den satsingen til Norwegian på langdistanse, den tror vi kommer til å bli meget lønnsom. Selv om de har hatt en del problemer, og sikkert vil ha noen problemer i noen måneder til. Men alt i alt, 2014 er og vil være et turbulent år for alle flyselskaper, inkludert Norwegian. Men i 2015 derimot, så tror vi kanskje at Norwegian kan bli en børsvinner, rett og slett, for at det går mye lettere med langdistanseflyvningene. Og at en av de som hovedkonkurrenter i Norden, SAS, kommer til å oppleve enda tøffere forhold. Altså, det vil si de kommer til å måtte kjempe for å overleve. Og da vil Norwegian kunne ta nytt av det. Vi ser også at markedet har korrigert seg nå litt den siste tiden, hvor vi har falt en del fra topp, men det er mye politisk uro. Hvordan ser du på makroforholdene? Ja, det er klart at nå før sommerferien, eller før sommer, så var jo markedet Oslo Børs opp en 14-15%. Nå er vi opp rundt 8% i 2014. Vi har alltid, altså ved inngang av år, så vi får en oppgang på 10%. Det skulle vi være fornøyd med. Ja. Og det ligger i kortene at vi lander nok der. Og den korreksjonen som vi har sett nå i sommer, det er ok, som investor i markedet så må du kunne håndtere korreksjonen, for de kommer med jevne mellomrom. Selv om utgangspunktet skal være godt børsklima, så må du forvente det. Så nå hadde vi en korreksjon i februar-mars på 9%, og så har vi hatt en korreksjon nå som for øvrig ikke nødvendigvis er ferdig, men den har fra topp til bunn til nå har vært på 8%. Og det må man bare håndtere. Men de underliggende markedsforholdene de tilsier at best avkastning skal du få på pengene i store børslokomotiver, sånn som Statoil, Hydro, Orkla, de som betaler gode utbytte. Og så er det helt klart at jeg vil si at det er egentlig 2 forhold som styrer markedet akkurat i korte bildet. Det som er viktigst, det mener jeg at i USA så har det gått litt bedre det siste året, og de er i ferd med å trappe ned de kvantitative lettelsene, så de skal ikke stimulere så mye. Og det ligger i kortene at det kommer en rentehevning i USA til neste år, og det har størst innvirkning på aksjemarkedet. Så når rentene stiger i USA, så skal det bli litt turbulent på børsen. Men når du ser enda lenger frem i tid, så er det en høyere rente, indikerer at det blir høyere vekst, og at selskapet kan forbedre resultatet, sånn at det skal være uansett godt for selskapene på lengre sikt. I tillegg, nå har vi jo mye geopolitisk uro. Det er bare det som skjer i Ukraina, og så er det jo det som skjer i Irak, og så har vi jo på Gaza. Så det er liksom 3 faktorer som ikke hjelper på da. Så nyhetsbildet bærer jo sterkt preg av det. Og da er det mange investorer som blir forvirret. Vi prøver å holde oss veldig profesjonelt til forholdene, og vi ser for oss at
Norsk Hydro, som jeg sa i sted, Norsk Hydro, Orkla og Statoil, vi kommer til å være tungt investert i det fremover, for det tror vi er best for å beskytte og skape avkastning på pengene i Nettfonds Extra, rett og slett. Så de fleste selskapene i porteføljen er ikke stor påvirket av denne uroen? Nei, de blir jo påvirket, men altså, det vil si at det er det selskapet som har livets rett. Om det kommer korreksjon eller to, om den blir litt dypere enn normalt, så er det jo sånn at selskapet består. Og det handler jo uansett når du skal forvalte, og du skal ha meg som forvalter, jeg må jo ha et evig perspektiv på investeringene våre. Og da er det greit å være involvert i tunge selskaper som ikke er veldig dyrt priser, og som har livets rett, og de vil komme i seg gjennom enhver både korreksjon og eventuelt krise. Så vi tror det er en god oppskrift i 2014. Det har i hvert fall vært det til nå, så vi har tatt aktivt valg med å være investert i de. Da vil jeg takke for gjennomgangen av månedens resultater. Og vi vil også ha mulighet nå til neste måned at man kan sende inn spørsmål og tilbakemelding. Da kan dere sende den til netfondsextra@netfonds.no. Så kan dere stille spørsmål som vi da kan ta opp ved neste gjennomgang av månedens porteføljen. Så takk for oss. Takk, Roger Berntsen.